Ok. Så vi skal gå gjennom oppgave 1C om glidende gjennomsnitt. Den har det vært en del rot med fra min side i forhold til en del trykkfeil. Og det har vært sånn at først så har jeg rettet det, men så var det sånn at det opprinnelige var rettet. Så det har blitt litt rot rundt den, så vi kommer til å gå gjennom den ordentlig. Og ser hvordan den logikken rundt den oppgaven er. Så den handler om glidende gjennomsnitt. Som er en metode for å lage en prognose herfra. Og det første utgangspunktet vårt er jo det at vi ser på grafen her, utvikling av serviceordre hos Brunvoll over 2 år. Og vi ser da at den går både opp og ned, ser du det? Det betyr at det er ingen klar trend her. Det er ingen oppadstigende trend, og det er heller ingen nedadstigende trend, sant? I tillegg så ser vi det at ja, det er noen slags form for repetisjon her, men det er ikke på sesong. Det betyr at den bunnen her er ikke på samme årstid som den bunnen der. Dette her er jo på våren, mens dette er på høsten, sant? Sånn at det er ikke noen klar sesong her heller, avhengighet. Så eneste muligheten vår er at vi sier at nei, dette her er en tilfeldighet. Det er tilfeldig variasjon rundt et gitt nivå. Og med nivå så mener jeg da at til enhver tid så tenker vi at det er en konstant linje her som beveger seg. Så for hver gang vi får et nytt punkt, så kan det hende at den konstante linja flytter seg litt. Det betyr med andre ord, og dette er jo det jeg har sagt hittil nå, det er generelt for alle prognosemetoder vi måtte bruke. Om vi bruker glidende gjennomsnitt, eller om vi bruker eksponensiell glatting, så er det det samme. Når vi skal bestemme de neste prognosene, som for eksempel i oppgave 1, som vi brukte random walk, som sier bare bruk den siste observasjonen, så må vi sette de 4 neste kvartalene lik en og samme verdi. For det er det som er antakelsen vår, hvis vi antar at det er et fast nivå. Så random walk for eksempel, den hadde gått her. For den hadde gått på akkurat samme nivå som hvor siste observasjon er. Så her har vi random walk. Og det at, men man kan jo alltid tenke, ja, det er jo åpenbart at det ikke er et fast mønster her. Så hvorfor lar vi dem være konstante? Jo, fordi det er eneste antakelsen vi kan gjøre. Resten kaller vi for støy, tilfeldig usikkerhet, sant? Tilfeldigheter som slår inn, som vi ikke klarer å forklare. Men måten vi tar høyde for det for, er at vi måler jo feil hele veien, sant? Og når vi måler feilen, så har vi med oss sikkerhetslager som støtter opp for den feilen, sant? Som tar høyde for den feilen. Sånn at det er ikke bare om å gjøre å finne en konstant her, vi er nødt til å finne den konstanten som gir minst feil, sant? For da har vi minst sikkerhetslager. For sikkerhetslager koster mye penger. Derfor er vi opptatt av å finne akkurat det nivået som er best mulig, sant? Og da bruker vi de historiske dataene til å regne ut feilen på i prognoser. Så glidende gjennomsnitt er en måte å regne ut på, og logikken bak glidende gjennomsnitt er at vi skal glemme historikken, sant? Vi skal ta et vindu på et visst antall perioder som vi regner gjennomsnittet av, og så flytter vi vinduet ett hakk bort til enhver tid. Ser dere for dere hvordan dette her skjer?
Når vi da har kommet til siste periode, så har vi kommet til den ferskeste prognosen, som er da den vi vil bruke. Så det er logikken bak glidende gjennomsnitt. Det som blir fint med glidende gjennomsnitt er da at det punktet her har ikke noe å si lenger. Så med en gang det er dett utenfor vinduet, så har ikke det noe å si lenger, så vi glemmer historikken litt. Så hvis vi ser på definisjonen av glidende gjennomsnitt, så må vi først starte en plass, sant? Og den glidende gjennomsnitt skrives gjerne MA for moving average. Det er bare oversettelsen av glidende gjennomsnitt, moving average. Inni her så sier vi da hvor mange perioder det vinduet skal være. I oppgavens tilfelle så er det 4. Og da må vi starte en plass. Og vi trenger 4 observasjoner for å starte, enig? Så vi begynner her. I første periode, men så må vi dekke 4 perioder her. Så vi trenger alle de 4 punktene her for å starte algoritmen. Derfor, på oppgave det ett-tallet da, refererer til ligning 1 da, ikke sant? Så ser dere da at det står sånn som det her da. Og dette her kaller vi gjerne for oppdateringsformel. Eller, ja, oppdatering. Punkt for punkt. Så ser vi da at x hatt, og her står det jo n. Men hva er lille n for noe? Jo, lille n det er tallet 4. Så vi starter med å regne ut prognoser for 4. Så vi begynner her, og vi er ute etter x hatt 4. Ok? Og x hatt 4, det er da gjennomsnittet for det første vinduet vårt, nemlig fra første til fjerde periode. Det er gjennomsnittet av de 4 punktene. Ja, vi har 4 punkter, så vi ganger med 1/4, sant, for å få gjennomsnittet, så summerer vi opp disse her. Pluss 29, som er lik, står på tømme på, 26,25. Ok. Så er spørsmålet, hva gjør vi så videre? Jo, vi går ett steg til høyre. Vi regner ut neste som om vi får et nytt punkt. Sant? Vi tenker oss at vi hadde bare 4 punkter, og så gikk det et kvartal, og så fikk vi et nytt punkt. Sånn tenker vi oss det. Hvordan ville da prognosen ha vært for det nye kvartalet? Jo, da skal vi flytte vinduet et hakk til høyre. Det er glidende gjennomsnitt. Så da går vi herfra til, da starter vi periode 2 og periode 5. Sånn. Så da har vi flyttet vinduet et hakk til høyre. Og det er derfor vi sier at vinduet glir gjennom dataene våre. Det er derfor det heter glidende gjennomsnitt. For vi tar et vindu og så glir vi det gjennom dataene. Så x hatt 5 er da prognoser som vi hadde hatt dersom vi hadde hatt 5 punkter, ikke sant? Det samme antall punkter vi tar gjennomsnitt over, sant? 4, men vi har flyttet oss et hakk til høyre, så det første leddet går bort. Nå er det 23, 25, 29 og 32. Er lik 27,25.
Det tok jeg I hauet. Nei, det husker jeg. Jeg tok ikke det I hauet. Så da fikk vi x hatt 5 her, ok? Vi regner ut x hatt 5. Og legg merke til at vi steg litt, men det ikke akkurat der han da. Så la oss tegne opp den prognosen ordentlig da. La oss tegne opp de rette verdiene. Så her en 26,25, så den rett over 26 her. Der fant vi x hatt 4. Mens 5 27, så vi gikk ett tak opp der. Men vi gikk ikke mye opp. X hatt 5. Ok? Og det forventet, fordi at glidende gjennomsnitt, den tar jo gjennomsnittet, sier at alle like mye verd. Så han sier at den der like mye verd som den, den og den, sant? Så de jevner ut alle toppene. Glidende gjennomsnitt jevner ut. Da vi regnet ut x hatt 5, så hva gjør vi da? Jo, vi gjør akkurat samme. Vi tar ett steg til høyre. Og det det samme som vi gjør også med eksponensiell glatting. Vi går fra ett steg til neste steg, sant? Så nå flytter vi hele vinduet. Ett steg. Så det fra 3 til periode 6. Så hvis man har ideen om at det et vindu man flytter, så det lett å vite hva man skal gjøre til enhver tid. Så x hatt 6 lik 1 fjerdedel. Og nå kaster vi bort de to første dataene forsvinner, sant? Sitt igjen med de neste 4. 25 pluss 29 pluss 32 pluss 26. Det er 28. Får det raskt. Og hvorfor stiger vi her? Jo, hvorfor stiger tallet? Det gikk jo, her var jo tallet, her var jo prognosen ganske høy, ser dere det? På grunn av det tallet der. Men nå dette ned igjen, ser dere det? Men likevel så stiger prognosen litt grann. Det går fra 27,25 til 28, så det litt grann bare. Så det var x hatt 6. Hvorfor stiger punktet? Noen som klarer å svare på det? Jo, fordi... Se på det punktet som kommer, hvilket punkt det som kommer inn her? Jo, 26 kommer inn, ser dere det? Enig? Det kommer inn som et nytt punkt, for vi har flyttet ett tak til høyre. Det 26 som kommer inn. Men hvilket tall det som dette ut? 23, ja. Så vi putter inn et tall som større enn det vi putter ut. Ergo, så går vi et hak opp. Skjønner dere? La oss, da vi regner ut den, x hatt 7 lik 1 fjerdedel. Og så skal vi da flytte ett hakk til høyre igjen. Så når man først har logikken i oppgaven, så er det lett å gjøre. Men jeg har vært litt slem med dere. For det første så har jeg skrevet feil i oppgaven. Det var ekstremt ille. Men for det andre så har jeg skrevet opp ligninger på veldig sånn generell form. Som kanskje litt vanskelig å lese. Man forstår ikke ligninger i forhold til logikken. Men det ønsker vi at vi skal lære oss. Så det en hensikt med det. Men nå har vi kommet til... Nå har vi flyttet vinduet til fjerde periode og til sjuende periode, sant? Så nå skal vi ha med fra fjerde, 29, pluss 32, pluss 26, pluss 25. Hvilket tall kom inn?
Hvilket tall kom inn? Hvilket var det nye tallet? Så ny observasjon var 25. Hvilken observasjon datt ut? Hva er forskjellen? Nei, akkurat samme, ikke sant? For vi tok ut et tall som er like mye som vi hadde fra før. Så det tallet her trenger ikke å regne ut i haugen. Altså, jeg trenger ikke å regne ut. Jeg vet at det 28. Jeg vet at det likt, sant? For det har ikke skjedd noe. Det tallet som gikk ut er likt det tallet som kom inn. Så her er prognosen akkurat den samme. X7-hatt. Så skal vi regne ut for 8 da. Flytte ett hakk videre. Da starter vi i periode 5 og ender i periode 8. X-hatt 8. En fjerdedel, ikke sant? Nå skal vi starte i periode 5. 32 pluss 26 pluss 25 pluss 27. Det blir lik 27,5. Nå detter vi litt ned igjen, fordi tallet som kommer inn er 27, og tallet som detter ut er 29, så vi tar ut et tall som er større enn det vi får inn, så vi detter litt ned. Men ikke så mye. Bare litt rann. Der. Så der fant vi prognosen vår, og da er samme logikken som alltid. Når vi først har funnet prognosen, så antar vi en konstant verdi over hele perioden, eller hele horisonten vi skal prognosere over. Og sånn skal det alltid være, så lenge vi antar at vi ikke har noe spesielt mønster. Altid en konstant. For det er det eneste vi kan anta. Feil tar vi høyde for ved hjelp av sikkerhetslaget. Så her kom gliden gjennomsnitt. MA med 4. Bare sånn testspørsmål. Hvis de hadde satt MA 5 nå, da hadde de økt vinduet med 5 perioder i stedet for 4, enig? Det betyr med andre ord at de tar et større gjennomsnitt hele tiden. Tror dere da at tallene blir mer glattet ut? Får enkeltverdien mer eller mindre å si? Får mindre å si, ja, for at da er det flere som er med å vektlegge ting. Så da får du, jo større vinduet blir, jo mer glatting får vi. Jo større vinduet, vindu, det vil si n da, ikke sant? Vi kaller den gjerne for lille n. Desto mer glatting. Så dette er svar på oppgave 1c. Jeg kommer til å jeg skal si en liten informasjon om angående hvordan jeg vektlegger eksamen forresten. Fordi at når man sitter og regner på sånne formler som dette her, og man har masse komma og tall, og man må bruke kalkulator og sånne ting. Hvis dere nå gjør en eller annen feil her en plass i kalkisen deres, sant? At dere bare rett og slett trykker feil eller noe sånt, så trekk ikke i for det så lenge jeg ser at dere har tenkt rett. Så det betyr med andre ord at hvis tallene deres blir feil, men dere har tenkt rett, dere har skrevet opp ligningene rett, så får dere 100% korrekt på det svaret likevel. Jeg bryr meg ikke om tastefeil på kalkisen. Jeg bryr meg om hvordan man regner ut, hvordan man skriver det opp. Bare så det er nevnt. Så vær nøye med å skrive opp formlene slik at man viser hva man tenker. For hvis dere viser hva dere tenker, og dere tenker rett, så får dere rett, uavhengig av tallet dere måtte få opp. Ok, da har vi kommet til oppgave, da har vi kommet opp
kommet til problembarnet, som er oppgave 2. Altså en, dette her var jo en CI da. I. Og det er sånn typisk sånn at når jeg har øvingene her nå, så tar jeg gjerne noe som jeg forventer at man skal kunne. Det er oppgave 1 i. Og så utvider jeg litt også horisonten. Tar opp et par nye ting som vi ikke har gått gjennom i timen, men som vi synes har verdi å gå gjennom i øvinga. Og det at man tar et sånt steg videre i øvinga, gjør at man må tenke litt ekstra på øvingene, og man har litt, og øvingene blir litt vanskeligere. Men til eksamen så får man ikke nødvendigvis den type ting. Da kan det godt hende at de går et hakk ned igjen på vanskelighetsgraden, slik at da får man godt utgangspunkt til eksamen. Så disse 2 og 3 oppgavene er typisk ikke noe jeg gir til eksamen. Men det er noe som gir forståelse til dere, slik at når dere får en sånn oppgave til eksamen, så har dere en bred bakgrunn i stoffet som gjør at eksamen forhåpentligvis går lettere. Det er bare slik at dere er klar over det. Ha alltid størst fokus på de første oppgavene, og så jo lengre ned i oppgaven man kommer, jo mer utvidelse er det, og typisk sånn, har man lyst på en A, så bør man studere det godt, sant? Har man lyst på en A og B, så bør man studere det godt, og har man lyst på en C og B, C eller D, så er ikke det som teller mest på eksamen, ikke sant? Det er for å skille litt. Bare så det er nevnt. Så la oss se på oppgave i en oppgave 1C med 2 i-a. Ok. Så vi har jo lært det at i eksponensiell glatting så har vi lært det at vi kan regne ut den neste prognosen ved hjelp av den forrige. Sånn? Hvis vi står her, så kan vi bruke x4 til å regne ut x5. Vi bruker forrige prognose til å regne ut neste prognose. Det har ikke vi gjort her, ser dere det? Oppgave 1i har vi ikke gjort det. Da har vi regnet ut gjennomsnittet for hver gang når vi gikk fremover. Men glidende gjennomsnitt er sånn at vi kan lage en såkalt oppdateringsrutine hvor vi bruker forrige prognose til å regne ut neste. Og det er det oppgave 1C2 handler om. Og hva er logikken her? Jo, logikken er nettopp det vi var inne på når vi løste denne oppgaven her. Husker du at vi sa at ett tall gikk ut, mens et annet det gikk inn, husker dere det? Sånn? Hver gang vi flyttet vinduet ett hakk til høyre, så var det en observasjon kom inn, en observasjon gikk ut, husker dere det? Det er logikken bak oppgave 2i. Så nå skal vi formulere den logikken, slik at vi skal bruke den til å regne ut prognoser på en identisk måte. Så oppdateringsformel. Hvor vi bruker forrige prognose for å regne ut neste. Ok, så det er logikken her. Så starten er den samme, den kan vi ikke gjøre noe med. Starten er den samme. X hat 4 er lik summen over 4 perioder. Og det er da de 4 første.
som er akkurat lik den samme her, sant? Akkurat samme starten. Så den kan vi ikke gjøre noe med. 28 pluss 23 pluss 25 pluss 29. Men det neste steg kan vi gjøre noe med, ikke sant? Ok, så hvis vi står her nå, x hatt 4, så har vi den verdien, nå har vi regnet den verdien her, og eneste forskjellen vi gjør når vi går ett steg til høyre, er at vi kaster ett tall ut og putter ett tall inn. Så hvis vi går til neste steg nå, x5 hatt, så vet vi det at de tre tallene i midten der, de blir værende. Sant? Så vi tar x hatt 4, som var den forrige, legg til det nye leddet vi får, og trekk ifra det vi kaster ut. Så vi legger til det nye, det er pluss, og så tar vi da x5, som er det nye elementet. Men husk at vi tar gjennomsnitt, så vi må veie det for gjennomsnittet. Derfor så må vi dele på antallet 4. Det er da det bidraget, shit, det er det bidraget vi får når vi går ett hakk til høyre. Okay? Men så mister vi noe, enig? Vi mister det siste punktet, det første punktet vi hadde. Så det må vi trekke ifra. Minus x1. Og der, er da, der har vi trykkfeilen i, den doble trykkfeilen i oppgaven. Det står 2 nå, men det skal være 1. For det er det elementet vi kaster ut. Og så må vi ta med vekta, som er 1/4. Okay. Så dette regnestykket her er ikke det samme regnestykket som dette her, men vi får det samme svaret. Det er bare at vi har ikke summert det på samme måten, sant? Vi bruker forrige prognose til å regne ut neste prognose. Og dette her gir, dette her var jo 26,25 pluss x5 som er 32 minus 1/4 minus x1 som er 28. 1/4. Og det blir 1. Det er greia der. Så vi får, sant? Vi putter inn et tall som er stort, det er 32. Vi putter ut et tall som er 4, nei, som er mindre, som er 28. Differensen er 4, så vi må legge til den differensen. Men så må vi huske å ta med vekta. Så da får vi 26,25 pluss 1. Som er like 27,25. Og legg merke til, det er akkurat samme tallet. Så det er identisk, vi får akkurat samme tall. Får dere tall som er ulik her nå, så har vi gjort en feil. Det skal være akkurat like det samme tall, det er bare at vi regner ut på en annen måte. Vi bruker forrige prognose til å regne ut neste, og det som er fordelen da, det er mer effektivt, sant? Slipp å regne ut hele gjennomsnittet. Vi kan beholde det. Vi beholder gjennomsnittet her, og bare regne ut differensen mellom de to tallene som går inn og ut. Litt sånn som vi gjorde når vi regnet ut her. Sånn var logikken. Så vi slapp å bruke kalkis, så bare tenkte vi på hvilke tall som gikk ut, og hvilke tall som gikk inn. Nå er det formalisert i en metode. Så det er da det oppgave 1C, 2 handler om. Så det jeg ønsker at man skulle gjøre da i oppgave 1C2 var jo da å gjøre akkurat samme regningene, bare med hjelp av den regneformelen der. Så da vil jeg at man skal ta x hat 6, som er da lik x hat 5, pluss det neste leddet, 26, minus det vi mistet, 23, og så må vi dele på vekta, 4. Det er lik 27,25 og pluss 3/4. Enig? For det der blir 3. 26 minus 23, 3. 3/4, som er 0,75.
Det blir da 28. Så 27,25 pluss 0,75 blir 28. Som er riktig, sant? Som er det samme tallet som vi hadde i oppgave 1 i. X hat 7 er lik X hat 6 pluss det tallet som kommer inn, 25, minus det tallet som kommer ut, 25. Da husker vi da at vi fikk 0. Så det blir akkurat lik 28. Pluss 0 er lik 28. X hat 8 er lik X hat 7, som er 28, ja, X hat 7 pluss 27, som er tallet som kommer inn, minus 29, som er tallet som gikk ut. Delt på 4. Og dette blir jo minus, ser du, så da går vi ned igjen. Da er det 28 minus 27 minus 29, det er 2/4. Det er en halv, som er da lik 27,5. Så legg merke til at selve regningen gikk lettere. Ikke sant? Vi slapp å regne ut det gjennomsnittet hele tiden. Og det var det jeg ønsket at vi skulle lære i oppgave 1C2, da. At disse oppdateringsformlene hvor vi bruker forrige prognoser til å regne ut neste, er mer effektive, mindre regnekapasitet for å gjøre det. Det var... Vent et sekund. Jeg husker ikke å selve oppgaven. Nå har jeg svart på 2, ikke sant? Skal vi se... Ja. Hva er den stor på? Så, for å svare på oppgave 2, 1C3 da, eller hva skal jeg si? Det er jo et teorispørsmål på en måte, hvor man skal tolke litt eller annet. Men hva er det som er fordelen med en sånn oppdateringsalgoritme? Altså en med tre i-a. Så er spørsmålet, hvorfor er det hensiktsmessig med en slik oppdateringsformel? Det er jeg egentlig nettopp svart på. Oppdateringsformel. Fra oppgave 2. Altså 2 i-a. Er mer effektiv. Og regne ut. I tilfelle for eksponensiell glatting så har vi enda en fordel, og det er at vi slipper faktisk lagre dataene. Men her må vi lagre dataene, for vi bruker siste observasjon hele tiden, sant? Vi bruker x1, så vi er nødt til å lagre x1 for å regne ut neste steg, så vi er nødt til å lagre x2 for neste steg, og så x3. Så vi er nødt til å beholde dataene, men i det tilfellet her så er det mer effektivt å regne ut. For eksponensiell glatting så slipper vi å ha dataene i sin helhet. Oppgave 4, altså I4 da. Som er siste oppgavespørsmålet her. Så skal vi legge merke til at metoden også glatter ut variasjonen i observasjonene. Så metoden oppfører seg relativt likt eksponensiell glatting. Hva er da den store fordelen eksponensiell glatting har i forhold til moving average? Eller gliden gjennomsnitt. Jo, eksponensiell glatting. Eksponensiell glatting. Har alle verdiene med seg.
Eller alle observasjoner, det vel bedre ord. Så alle observasjonene har litt å si. Mens gliden gjennom sitt, så er det kun observasjonene i det vinduet som har noe å si, ikke sant? Så det er en fordel i den forstand at hvis historikken har noe å si, så er det eksponensiell glatting en bedre metode å bruke. I tillegg, kan eksponensiell glatting bare kan eksponensiell glatting følge variasjonene bedre. Variasjonene bedre. Hva mener jeg egentlig med det? Noen som har en idé om det? Legg merke til at eksponensiell glatting, nei, gliden gjennomsnitt, den glatte ut. Men hvis de faktisk ønsker at den skal hoppe litt etter, da. Hvis de ønsker at den skal bevege seg litt opp og litt ned. Ikke fullt så mye som det mønstret her, men de ønsker faktisk at prognoser skal bevege seg litt mer etter observasjonene. Ja, det får vi ikke til med glidende gjennomsnitt. Men det får vi til med eksponensiell glatting. Hvordan gjør vi det? Jo, vi sier at glattingsparameteren skal være lav, sant? Lav glattingsparameter. Da får vi lav glatting. Da vil prognoser vektlegge siste observasjon mest. Men i det tilfellet som vi skal se på, altså som vi ser på i neste oppgave, som handler om eksponensiell glatting, så er glattingsparameter 0,8, og ergo så er det høy glattingsparameter, og da blir det høy glatting, så vi kan forvente at tallet ligger i nærheten av de tallene her. Ok, da, så det jeg kan si er at oppgave 1c, så er det først og fremst oppgave 1c i, altså første oppgave der, som vi forventer at man kan på eksamen. Hvor man regner ut glidende gjennomsnitt, og finne en prognose ved hjelp av den metoden. Det er det jeg forventer at man kan. Mens de andre oppgavene, de mer videregående oppgaver, som jeg ønsker man skal få en videre horisont i temaet. Okay? Noen spørsmål, ja? Nei, det er annet. Da kobler vi av...